Dette foredraget som jeg skal ha nå, det er faktisk en ønskereprise. Det er ikke verst. Som Jarle sa, så fikk han forfall fra en av de oppsatte talerne, så da sendte han meg en e-post og spurte, kan du i stedet for det oppsatte foredraget holde om igjen? Et foredrag som jeg altså holdt på Nordeuropeisk Lutherakademi sin konferanse i 2001, for 20 år siden. Og det har jeg sagt ja til. Dette foredraget er publisert i en bok med foredrag fra flere Nela-konferanser fra den tiden. Men det betyr jo ikke at alle har lest det, selv i denne lærde forsamlingen. Nå kan det jo være en utfordring å ta om igjen, å ta fram igjen og holde om igjen et foredrag og en artikkel som en skrev for 20 år siden. Det er ikke alt som tåler tidens tann like godt. Det har vel de fleste av oss som har levd en stund gjort, det er en erfaring vi har gjort. Men jeg må gi Jarle rett i at dette foredraget tror jeg faktisk har holdt seg ganske godt. Så da jeg leste det om igjen, så fant jeg ut at jeg skal holde det foredraget om igjen. Det blir noen justeringer her og der. Jeg har lært litt, tror jeg, i løpet av de 20 årene som har gått. Men uten å måtte ta avstand fra noen av de grunnleggende tesene som jeg la frem i dette foredraget for 20 år siden. Du, Jan, var vel på konferansen den gangen også, så du har i hvert fall hatt dette. Tanken om ordet, altså det bibelske ordet som nådemiddel, altså et middel eller et redskap som Gud bruker for å nå oss med sin frelsende nåde. Ja, det er en tanke som vi jo må si har sitt grunnlag og sin begrunnelse i Bibelen selv. Allerede i Det gamle testamentet ser vi at den som møtes med tilgivelsens ord fra Gud, får livet endret på en gjennomgripende måte. Vi kan tenke på David som et eksempel, både i fortellingen fra Davids liv i 2. Samuels bok og Davidssalmene, som gir gode eksempler på det. Evangeliene de legger vekt på å vise at Jesus forkynte Guds ord, slik at tilhørerne var seg bevisst at de ble møtt av Guds nåde. Vi kan tenke på den samaritanske kvinne, eller på henne som var grepet i ekteskapsbrudd. De opplevde et tilsagn som virket frigjørende. Den særegne effekt som Jesu ord hadde på tilhørerne, den understrekes ofte. Aldri har noe menneske talt om denne mannen, leser vi i evangeliet. Apostlene de forkynte også slik at tilhørerne var umiddelbart bevisst at det skjedde noe med dem. Tenk på Peters tale på pinsedag, som hadde den effekt at 3000 mennesker fant ut at de måtte bli døpt. Det er få av oss som har hatt så effektfulle prekener, tror jeg. Og Paulus han er på dette punktet også den som formulerer seg prinsipielt. Altså kommer troen av det som høres, men det som høres kommer gjennom Kristi ord, sier Paulus, og det gir fremdeles i Romerne 10, der jeg var i det forrige foredraget også. Så derfor er det ikke til å undres over at forkynnelsen av Guds ord, den har vært et av de viktigste kjennetegnene ved den kristne kirke fra aposteltiden og til i dag. Og de oldkirkelige fedre, de visste at det var sånn, og hvorfor det skulle være sånn. Vi nærer vår tro gjennom det hellige ord, sier Tertullian, og slik skriver også de andre kirkefedrene. Men selve formuleringen ordets nådemiddel, den stammer fra den lutherske reformasjonen. Og derfor må vi dit for å få en mer presis forståelse av hva som ligger akkurat i dette uttrykket. Så i det følgende skal jeg si noe om bakgrunnen for og betydningen av forståelsen av dette uttrykket i den lutherske reformasjonen. Og så skal jeg si litt om den skjebne denne forståelsen har hatt i den tiden som skiller oss fra reformasjonen. Jeg begynner i Luthers skrift om den trellbundne vilje, til Serba Vitrio, for det er der vi har en av de tydeligste, mest pregnante tekster fra reformasjonen
om akkurat denne problemstillingen. Utgangspunktet for det Luther der skriver, er det Erasmus først har skrevet i sin skrift om den frivillige, der Erasmus mener at Bibelen er uforståelig og uklar på mange punkter. Det er riktig nok en hovedsak, og det mener Erasmus er at Bibelen skal bidra til menneskers moralske forbedring. Det er for så vidt greit nok, men utover det så er det så mangt som er uklart, og det kan gjerne også forbli uklart. Det ser Luther som et angrep på troens fundament. I Bibelen har vi med Gud å gjøre, og når Gud taler til oss, gjør han det tydelig, klart og med autoritet. Derfor har en kristen en trygg tro og en sikker bekjennelse. Paulus forutsetter jo pleroforia hos en kristen, skriver Luther, og Luther siterer faktisk Paulus på gresk her, et uttrykk som den norske bibeloversettelsen gjengir med overbevisning. Vi forkynte ved den hellige ånd og med full overbevisning, sier Paulus. Første Tessalonikerbrev. Den hellige ånd er ingen skeptiker, fortsetter Luther. Det er et av de kjente Luther-sitater, tror jeg. Den hellige ånd er ingen skeptiker. Den hellige ånd gir oss sikkerhet, ikke formodninger og synspunkter. Men er det slik, fortsetter Luther i denne samme sammenhengen, at det i Bibelen er avsnitt som er vanskelig å forstå, men hovedsaken. Og det gjengir Luther på en interessant måte. Hovedsaken, sier han, det er inkarnasjonen, treenigheten, forsoningen og Kristi evige herredømme. Det ligger i det klareste lys. Og derfor spiller det ingen rolle om det enkelte steder også skulle være beskrevet med uttrykk som for oss fortoner seg som dunkle. Det beskriver Luther som det grunnleggende prinsipp for den teologi han ønsker å stå for, og så gir han det en grundig eksegetisk begrunnelse. Han går rett og slett gjennom bibeltekster som taler om ordets opplysende klarhet. Og det gjør han på en ganske interessant måte. For det Luther i denne sammenheng setter søkelys på, er de utsagn som i Bibelen som forteller oss om skriftens klarhet i betydningen at den har lyskraft. Den opplyser oss. Luther forstår ikke skriftens klarhet bare, og kanskje ikke engang først og fremst, som et uttrykk for at Bibelen er lett forståelig og motsigelsesfri. Det er ikke det han er ute etter. Han har mye mer aktiv forståelse av dette med skriftens klarhet. Klar er skriften fordi den opplyser oss. Den gir oss innsikt om oss selv og Gud og hans frelsesvei som vi før ikke hadde. Og den som opplyses av skriftens klarhet, skriften som lyskaster, det er disse tekstene bruker, ditt ord er en lys for min fot, lykt for min sti. Den som opplyses av skriftens klarhet får sitt liv endret på en omgripende og gjennomgripende måte. Det er slik Luther tenker om ordet som nådemiddel, skriften som lyskaster, rett og slett. Det hører til de viktige synspunkter fra Luther-forskningen fra sluttet av forrige århundre, ikke minst i Skandinavia, og jeg har vel bidratt litt til dette selv, at Luther på dette punktet gjør bruk av innsikt fra antikk klassisk retorikk. Retorikk er et fag som drøfter kommunikasjonen mellom mennesker, først og fremst med henblikk på å undersøke betingelsene for holdningsendringer. En taler i retten, og det er jo gjerne det som er utgangspunktet for den klassiske retorikken. De vil ikke først og fremst lære sine tilhørere noe, men han vil påvirke dem, få dem til å handle, altså dømme, frikjenne eller dømme, slik som taleren er ute etter. Luthers fremste retorikkautoritet er en latinsk forfatter som heter Quintilian, første århundre etter Kristus. Han kommer, ifølge Quintilian, så kommer en sånn endring av overbevisningen i stand ved at taleren, eller forfatteren, men det er primært talekunst det dreier seg om, kan fremstille sitt emne så levende og fengslende at tilhørerne ser det for seg. Da oppstår det en grepethet som endrer tilhørerens følelsesmessige orientering,
og det leder til endret atferd. Og vi har vel alle erfaringer med litteratur som virker på den måten. Altså, vi leser eller hører noe som griper oss, slik at vi føler at vi blir annerledes. Den erfaringen Quintilian er ute etter. Og både Bibelen, Luther og Quintilian opererer i denne sammenheng med tanker og metaforer som er grunnleggende knyttet til synssansen. Endring av overbevisning og av atferd skjer ved opplysning. Snevert intellektuell forståelse er utilstrekkelig, perspektivet er mye mer omfattende, opplyst er den som lever i lyset og lar seg lede av innsikt. Luther hadde jo selv opplevd å få sitt liv endret på grunnleggende vis ved ordets opplysning, og den erfaringen fant han bekreftet både i skriftens utsagn om ordets lys og i Quintilians tanker om opplysningens retorikk. Så jeg tror vi må tenke oss at for Luther så, var det, så bekreftet skriften og retorikken hverandre gjensidig her, og sammen førte de til hans gjennomtenkte lære av ordets virkekraft. Den som er opplyst, er nyskapt, og kan umulig holde sin nyskapte identitet for seg selv. Den sprenger seg vei. Den vil komme til uttrykk i form av tillit og tjeneste og bekjennelse, som jeg snakket om i sted. Skriftens klarhet leder til den kristnes og menighetens bekjennelse. Det aktuelle aspektet ved skriftens vitnepød kommer veldig tydelig til uttrykk når Luther går videre og snakker og skiller mellom skriftens indre og ytre klarhet. Den ytre klarhet, det er skriftens tydelighet og overbevisningskraft, slik den kommer til uttrykk i forkynnelse og teologisk arbeid. Utfoldelsen av denne ytre klarhet, den både skaper og forutsetter den indre klarhet, som er troen, eller den holdning til Gud og verden som skapes i hjertet der ordet erkjennes. Den indre klarhet næres av den ytre, samtidig som den indre klarhet er en forutsetning for at den ytre skal komme adekvat til uttrykk. Det er bare den som tror, som forstår. Så vidt jeg kan forstå, så er dette skillet mellom den ytre og den indre klarhet hos Luther også beslektet med det skille han gjør, særlig kjent faktisk, vi holder oss til 500-årsjubileet her, i et skrift som han skrev på Wartburg sommeren 1521, skriften mot Latomus, der han skiller mellom det som på latin heter gratia og donum, altså mellom den nåde som bys oss, og troen som tilegner seg. Guds dom over oss, som frikjenner oss, det er gratia, eller favor, og donum er Kristus, gaven er Kristus som bor ved hjertet og skaper det nye livet i oss. Troen er altså både en frikjennelse og samtidig en reell nyskapelse av mennesket. Det er en forståelse som stemmer godt overens med den retorisk begrunnede forståelse av ordets nådemiddel som jeg har redegjort for her. Luther avviste altså Erasmus sin bibelskeptisisme som fundamentalt destruktiv. Når Erasmus bare ser uklarheter, der skriften vil møte oss med sin opplysende klarhet, så blir han stående i skeptisk nøytralitet, der skriften vil føle oss til bekjennelse og tjeneste. Erasmus har altså kommet i skade for å bygge sitt arbeid med bibeltekstene på en hermeneutikk, en bibelfortolkning, som i utgangspunktet gjør at han ikke kan tilegne seg eller opplyses av den sak disse tekstene vil formidle. Og ifølge Luther kan ikke det skyldes noe annet enn vantro. Ordet er altså for Luther skapende og aktivt. Ved å formidle et budskap fra Gud gir det ikke bare teoretisk innsikt. Den som gripes av budskapet får derved sine viktigste holdninger endret på grunnleggende vis. En slik ny identitet lar seg ikke skjule, men den ytrer seg
i form av trosbekjennelse og i praktisk tjeneste overfor ens neste. Litt videre fra Luther til det lutherske sentrale bekjennelsesskrift, Confessio Augustana. Der har vi læren om ordet som nådemiddel i artikkel 5. Jeg vet ikke om dere kan Augustana utenatt, men altså kapittel 3 er Kristusbekjennelsen, artikkel 4 er Kristusbekjennelsen anvendt på den enkelte, altså artikkelen om rettferdiggjørelsen, og artikkel 5 forteller hvordan denne troen blir til. Og der heter det, for ved ordet og sakramentene som midler blir den hellige ånd gitt, han som virker troen, hvor og når Gud vil, i dem som hører evangeliet. På bakgrunn av det som jeg har sagt om Luthers forståelse av ordets virkekraft, så er det ikke overraskende å finne ordet og sakramentene likestilt som formidlere av den frelsende tro. Det retoriske perspektivet i Luthers tenkning ledet han til å fokusere på løftesordet, som det konstituerende også for sakramentforståelsen, og dermed til forståelsen av ordet som det egentlige nådemiddelet. I forhold til senmiddelalderens sakramentforståelse så representerer det en nyorientering, men det er naturlig å forstå det mer som en presisering, tror jeg, enn som en avvisning av den tradisjonelle kirkelige ord- og sakramentteologi. Kontinuiteten i forhold til den kirkelige tradisjonen er et synspunkt som det er viktig for Melanchthon å understreke, både av taktiske og prinsipielle grunner i Confessio Augustana. Den kritiske brodd i Augustana artikkel 5 er derfor ikke primært rettet mot den tradisjonelle kirken, den er primært rettet i en annen retning, nemlig mot gjendøpere og andre som mener at den hellige ånd kommer til mennesker uten det ytre ordet. Denne oppfatningen var delvis begrunnet i karismatiske inspirasjonsopplevelser og dels i en prinsipiell skille mellom ånden og det materielle, det fysiske. Den måtte avvises. Både ut fra en tradisjonell kirkelig vektlegging av ordning og institusjon, men også ut fra Luthers forståelse av ordets opplysning som teologiens grunnleggende prinsipp. Den kampen som den lutherske reformbevegelsen fra tidlig 50-20-årene, som Torbjørn var inne på, han snakket om Karlstad, den kampen som en her måtte føre med alle tendenser til svermeri innenfor mer kirkekritiske reformbevegelser, den henger altså nøye sammen med den lutherske forståelse av teologiens grunnlag og metoder. Både i skrift om den trelbundne vilje og i Augustana artikkel 5, er forståelsen av ordet som nådemiddel nært knyttet til utvelgelseslæren. Og den sammenhengen er ikke tilfeldig. Tvert imot så gir den oss nøkkelen til den bibelske utvelgelseslære, slik den ble forstått i den lutherske reformbevegelsen. Erasmus vil med også skolastikken i senmiddelalderen avsvekke utvelgelseslæren i retning av en samvirkelære. Gud gjør litt, og så gjør vi litt. Med sine tanker om skriftens uklarhet ønsker han først og fremst å åpne døren for en eller annen form for menneskelig medvirkning i frelsestilledelsen. Mot dette hevder både Luther og Melanchthon i artikkel 5 i Augustana med stor styrke at når den troende har sin identitet i det han eller hun hører, så må det bety at det troskapende subjekt er den som taler, altså Gud. I menneskers møte med Gud er det alltid det Gud gjør som er det avgjørende. Derfor virker ånden troen ved ordet hvor og når Gud vil, noen instans i mennesket, hvorved det kan vende seg til eller fra det som fører til det evige liv, finnes ikke. Det er ikke en tilfeldig formulering i denne sammenhengen, det er Erasmus' definisjon av det frie vilje. Det må være noe i mennesket som man kan vende seg til eller fra med. Men det vil ikke Luther ha noe av. Utvelgelseslæren er en reell utvelgelseslære i den forstand at troende har Gud alene å takke for sin tro.
Det er altså Gud alene som skaper tro. Sammenknytningen med utvelgelseslæren med tanken om ordet som nådemiddel innebærer imidlertid at han alltid gjør det gjennom ordet. Noen direkte realisering av Guds evige utvelgelse uavhengig av det forkynte ord er ikke mulig. Blant annet Zwingli representerte en slik tolkning av utvelgelsen, som fokuserte på den uformidlede realisering av den evige utvelgelsen. Altså, ifølge Zwingli var det slik at den som var utvalgt til frelse, ville frelses uavhengig av om en hørte ordet eller ikke. Med slikt utgangspunkt så ble den lutherske ordteologi oppfattet som en svekkelse av Guds allmakt. Mot dette fastholder både Luther og Augustana artikkel 5 at utvelgelsens realisering er direkte knyttet til det forkynte ord. Uten dette kan utvelgelsen ikke virkeliggjøres. Den omkostning dette innebærer i form av en blokkering av muligheten for enhver direkte erkjennelse av Gud i hans allmakt og majestet er klart erkjent og akseptert, og utgjør dermed et helt sentralt aspekt av den lutherske forståelse av ordet som nådemiddel. Vi har kun å gjøre med Gud, slik han trer fram for oss i sitt ord. I sin evige majestet utgjør han bare åpenbaringens uerkjennbare bakteppe. Jeg tror vi kan betrakte den lutherske lære om ordet som nådemiddel som en vellykket teologisk nyskapning. Gjennom en kritisk resepsjon både av den kirkelige tradisjonen og sin egen kulturelle kontekst, så har den nådd fram til en presis og velbegrunnet forståelse av et sentralt element i den bibelske åpenbaring, nemlig det fenomen at mennesker gis en ny identitet i møte med Guds ord. Såpass vellykket faktisk at det kunne være verdt å overveie om ikke det kunne være impulser til aktuell fornyelse å hente, både i en teologisk og kirkelig kontekst. Til å si, eller få en bedre forståelse av det, så må vi ha en grep om, også om den utviklingen på dette punkt som har skjedd på de 500 årene som er gått siden reformasjonen. Først da litt om den lutherske ortodoksi, som jo i utgangspunktet holdt fast på læren om ordet som nådemiddel. Men det inntrer betydelige forskyvninger. Det henger sammen med en tydelig intellektualisering og systematisering av teologien i forhold til Luthers praktiske retoriske forståelse. Fokus flyttes fra forkynnelsens retorikk til teologien som tilegnelse av korrekt kunnskap. Dermed har en allerede begynt å bevege seg bort fra Luthers retorisk forankrede virkelighetsforståelse i retning av den moderne forståelse av verden som et objekt overfor det erkjennende subjektet, som prøver å analysere hvordan objektet er konstruert. Naturvitenskapen er det viktigste eksempelet på dette, men den gjør seg gjeldende også i teologien. Og dette foregripes i ortodoksien. Konsekvensen er at skriftens klarhet ikke lenger oppfattes som hos Luther som nyskapende opplysning, men som motsigelsesfrihet og entydighet når det gjelder skriftens læreinnhold. Dette blir uttrykt med begrepet perspicuitas, som i klassisk latin betyr gjennomsiktighet, og som i ortodoksien betyr at alle frelsesnødvendige trosartikler er framstilt på en entydig og forståelig måte i Bibelen. Jeg synes endringen i billedbruk her er ganske interessant. Skriften er ikke lenger primært en lyskaster. Den er primært litt gjennomsiktig. Teologiens primære subjekt er altså ikke lenger det opplysende ordet, men den erkjennende teolog. Vi er på vei inn i moderniteten. Denne intellektualiserende perspektivforskyvningen medfører den enhet av bekjennelse og tjeneste, eller av tro og liv, som følger av Luthers retoriske ansats, den oppløses. Og hovedvekten legges på tilegnelsen av det objektive trosinnhold, mens den subjektive tilegning i noen grad selvstendiggjøres på
på en måte som prinsipielt forskjellig fra oppfatningen i Luthers tenkning. Der skriftens lyskraft strukturerer det hele. Jeg holder altså på med å repetere et foredrag jeg holdt på 20 år siden, men i det foredraget så repeterte jeg en artikkel av en annen teolog, nemlig Leif Aalen, som skrev en artikkel om disse ting i 1949, nemlig i festskriftet til Ole Hallesby, og med en liten kritisk brodd, tror jeg, mellom linjene til Hallesby. Ikke på linjene. Der skildrer Leif Aalen akkurat denne utviklingen i forhold til ortodoksien i form av å drøfte endringen i forståelsen av forholdet mellom det som jeg så vidt var inne på i stad, forholdet mellom favor eller gratia på den ene siden og donum, altså frikjennelsesdommen i forhold til det reelt nyskapende i den troende. Og disse to ting, altså Guds frelsende nåde og den nyskapende ved troen, i noen grad selvstendiggjøres i forhold til hverandre, så blir det et konkurranseforhold mellom dem. I ortodoksien betones det objektive så sterkt at det nyskapende blir tappende. All mulig vekt blir lagt på favor, altså frikjennelsesdommen. Ordet gir kunnskap om det nådige Gud, men nyskaper ikke lenger det syndige mennesket. På dette punkt må det derfor bidra selv, noe som ifølge Aalen åpner for en viss grad av synergisme eller samvirkelære i ortodoksiens helliggjørelseslære. Samtidig endres utvelgelseslæren ved at den ikke lenger tilrettelegger den ut fra det skapende ord, men på samme måte som i skolastikken, ut fra Guds forutviten. Gud vet hvem som vil nå til den frelsende tro, derfor er disse utvalgt. En beslektet tilstendiggjøring av det nyskapende donum i forhold til favor, frifinnelsesdommen, finner Aalen også hos Calvin. Calvin fastholder riktignok sammenhengen mellom utvelgelse og nyskapelse. Tanken om ordets troskapende kraft er imidlertid svekket hos Calvin til fordel for en betoning av åndens virksomhet i de utvalgte. Enda tydeligere blir imidlertid bruddet med det opprinnelige reformatoriske pietismen, som viderefører ortodoksiens selvstendiggjøring av donum i forhold til favor, det nyskapende, i forhold til frifinnelsesdommen, men nå ved å legge avgjørende vekt på donum, på det nyskapende i mennesket, altså på det subjektive. I pietismen blir dermed en indre forvandling en menneskelig betingelse for rettferdiggjørelsen, sier Aalen. Ifølge Aalen, nå siterer jeg denne artikkelen fra 49, er forholdet tydelig tenkt på lignende måte som i katolsk nåde, slik at forvandlingen på en og samme tid er en virkning av en indre forvandlingsnåde og av menneskets egen åndelige aktivitet. Og denne utviklingen fullbyrdes hos Zinzendorf, som Leif Aalen hadde god greie på, for han skrev sin doktoravhandling om Zinzendorf. Utviklingen fullbyrdes der, og donum forstått som Kristus i oss for all interesse, slik at det bærende i den personlige frelse blir forvandlingsnåden. Via metodismen får så denne helliggjørelsesforståelsen med sterk vekt på menneskets religiøse egenaktivitet innpass i vekkelsesbevegelsene. Evangeliet forstås der som en rent tankemessig meddelelse av frelsende kunnskap, som mennesket fritt kan velge om det vil benytte seg av eller ikke, og velger det ja, så medfører det også forpliktelse til å tilegne seg den frelsende kunnskap i form av et helliggjort liv. Da er det lite tilbake av den opprinnelige lutherske lære av ordets nådemiddel. Det interessante i Aalens analyse er ikke minst hans påstand om at den pietistiske og moderne dikotomi mellom kunnskap og opplevelse, mellom hjerte og hjerne, mellom død tro og levd liv, har sin opphav i ortodoksien. Jeg vil gjerne at Torbjørn her har diskutert med han, for han har bedre greie på ortodoksien enn jeg har. Om han også har bedre greie på ortodoksien enn Leif Aalen hadde, det vet jeg ikke, men det hadde vært interessant å diskutere med.
Men Leif Aalen reflekterer i denne artikkelen ikke over hvilke forskyvninger i erkjennelsesteori og virkelighetsforståelse som ligger til grunn for den utviklingen. Vi ser i forlengelsen av framstillingen er overforga av Luthers forståelse av ordet som nådemiddel, skal formulere noe i retning av et svar på det spørsmålet. Hva er det egentlig som foregår her? Så vil det måtte skje ved å peke på at renessansehumanismens retorikkforståelse, som var Luthers intellektuelle miljø, eller i hvert fall en viktig del av det, det forble en episode i den europeiske idehistorien. Det ble formulert og framsatt til kritikk og justering av skolastikkens aristoteliske metafysikk og fungerer slik hos Luther. Men når vi kommer til ortodoksien, og enda tydeligere når vi kommer til opplysning og pietisme, så er retorikken avskaffet og Aristoteles gjeninnsatt, og muligheten av språklig formidlet forståelse av mennesket som en enhet av kunnskap og erfaring er blokkert. Her skjer det noe ganske grunnleggende som kan avleses i retorikkens betydning i den kulturelle bevissthet. Luthers antropologi er fornuftkritisk. I den forstand at han vet at mennesket til syvende og sist ikke er fornuftsstyrt. Alle våre viktige beslutninger tas på grunnlag av en affektbestemt totalengasjement som fornuften i etterkant får levere en begrunnelse for. Fornuften må begrunne det vi først har bestemt oss for på annet grunnlag. Opplysning betyr derfor for Luther at det grunnleggende affektbestemte engasjementet endres ved at en ser noe nytt. I løpet av det 18. århundret så annekteres imidlertid opplysningsbegrepet av en bevegelse med en ganske annen menneskesyn enn Luthers. I opplysningstiden så førte nemlig den enorme vekst i tro på og verdien av vitenskapelig kunnskap til en forståelse av mennesket som primært var orientert ut fra fornuften. Mennesket styres av saklige og erfaringsrelaterte overveielser om hva som er sant og usant, mens det å bli opplyst av, og derved få lære og liv bestemt av fortellinger av om det som en gang skjedde, men som ikke kan gjentas, det faller utenfor horisonten. Det førmoderne mennesket det befant seg i den virkelighet som skapes av bibeltekstene når de formidles. Det blir i opplysningstiden til forståelse av den dype grøft som skiller fornuftens innsikt fra fortellingen om det som skjedde, og fortellingen om det som skjedde, de forblir i fortiden. Kunnskap om hva mennesker tenkte og gjorde for 2000 år siden, det kan ikke være avgjørende for oss i dag. Så opplysningstiden avskaffer retorikken som en relevant ramme rundt arbeidet med virkelighetsforståelsen. Den utviklingen som ble påbegynt i ortodoksien og skjøt fart med pietismen fyllbyrdes her ved at det fornuftsstyrte mennesket innsettes i Guds sted som fortolkningens sentrum. Det hele dreier seg om det analytiske subjekt og dets forsøk på å forstå virkeligheten. Til ortodoksien så pietismens oppløsning av enheten mellom favor og donum, mellom frifinnelse og nyskapelse, så svarer derfor opplysningstiden som modernismens grunnleggende erkjennelsesmessige skille mellom subjekt og objekt. Alt kan undersøkes og gjennomforskes av det rasjonelle erkjennelsesobjekt. Alt kan gjøres til objekt for menneskets granskende intellekt, som imidlertid ikke selv kan kreves til regnskap for noen instans. Dette slår først gjennom i naturvitenskapene, men fordi disse nå blir de paradigmatiske vitenskaper, så styrer de etter hvert også teologiforståelsen, i hvert fall i protestantismen. Konsekvensen for teologiens forståelse av grunnlag og metoder for det den gjør er store. Luther leste Bibelen for derved å bli nyskapt til et liv i tjeneste i Guds verden, og her står han sammen med alle klassiske førmoderne teologer fra kirkefedrene.
Den moderne bibelforsker leser Bibelen for å tilegne seg kunnskap om den prosess som ligger til grunn for den endelige fiksering av den bibelske tekst, slik den foreligger i sin endelige form. Spørsmålet om den også har relevans, det må overlates til en analyse som skal kjenne teksten og den historiske bakgrunnen, men den må også være informert av en filosofisk analyse av menneskets situasjon i verden, og som kan formidle mellom de to. Et vanlig svar som kan støtte både i Luthers og i pietismens forståelse av følelsens betydning, er å finne rom for de religiøse teksters betydning i deres emosjonelle appell. Det klassiske eksempelet her er modernismens kirkefader Friedrich Schleiermacher. Hans brede appell ligger ikke minst i det faktum at han knytter teologiens kulturelle relevans til elementer som vektlegges også av pietismen og vekkelsene. Verken hos Schleiermacher eller i vekkelsesbevegelsene forstås imidlertid det følelsesmessige som hos Luther, som det overgripende og integrerende elementet i menneskesynet, men som en provins i sjelslivet ved siden av og underordnet fornuften. Denne selvstendiggjøring av mennesket har ført til det som er blitt beskrevet som det moderne kristenlivs generelle arminianisering. Arminius, Jakob Arminius, var den teolog som omkring år 1600 gjorde tanken om den frie vilje gjeldende som kritikk av ortodoks reformert dobbelt predestinasjonslære. Han ble avvist av den reformerte kirke på en berømt synode i Dort i 1618, men han ble tatt til nåde igjen hos John Wesley, og har gjennom metodismen hatt betydelig innflytelse på moderne protestantisme. Som generelt følger Erasmus og Arminius i betydelig større grad enn det følger Luther og Calvin. Arminianismen svarer også godt til den moderne forståelse av mennesket som skapende og ikke som mottagende. At det da også er ansvarlig for sin egen frelse, er bare en naturlig konsekvens. Noe nådemiddel i den egentlige betydningen av ordet er det ikke plass for her. Ordet meddeler kunnskap, men ikke nåde. Og tradisjonell kirkelig sakramentteologi har magre kår. En slik kontekst, så lar luthersk teologi seg bare opprettholde i form av bevisst kulturkritikk. Så noen avsluttende bemerkninger om vår egen tid. Modernismens fornuftdyrkelse er ikke lenger uomstridt. Tvert imot så er det i vår postmoderne tid atskillige impulser som peker i helt andre retninger. Man antar ny interesse for retoriske problemstillinger ført til en skjerpet sans for den betydningen disse hadde for reformasjonen, noe som blant annet kommer til uttrykk i dette foredraget. I postmodernismen så er det ikke lenger det kreative mennesket som er universets sentrum, men har igjen fått sans for visdommen i den gamle erkjennelse av at mennesket er en del av en større sammenheng som bestemmer dets virkelighetsforståelse og selvutfoldelse på grunnleggende vis. En bibelsk og luthersk virkelighetsforståelse har derfor etter min oppfatning mye bedre kår på postmodernitetens enn på modernitetens premisser. Selv om ikke alt som seiler under postmodernismens flagg er så konsekvent i sitt brudd med moderniteten som en kunne håpe. Men postmoderniteten har etter min vurdering rett i at vår erkjennelse er fragmentert og bestemt av det erkjennende subjekts ståsted. Teologisk formulert at et forhold til den grunnleggende spenningen mellom lov og evangeliet. Det er bare den som tror som forstår. Det er et fundamentalt aspekt ved Luthers lære om ordets nådemiddel. Men stort sett så mangler vi den tankens dristighet som skal til for fullt ut å fastholde det. Luthers lære om ordets nådemiddel gir oss et enhetlig helhetsperspektiv, der tro og forståelse, erkjennelse og formidling, lære og liv er integrert i en enhetlig virkelighetsforståelse. Det strukturerende sentrum i denne virkelighetsforståelsen er Guds åpenbaring av seg selv og sin vilje. Det er noe som er absolutt gyldig og ikke til å forhandle om. Som kristne er vi kalt til å formidle det budskap som ikke er av denne verden. Det vil også skje når det budskapet forvandler oss.